Kom på stangen. Skal du ta den? Ja, men det er så kontroll, da. Du får ikke sveiveien lenger. Lett opp stongen, Brannille. Sånn, ja. Og så inn til siden, sånn, ja. Sånn, da. Er det en lakk? Er det en lakk? Ja, ja. Oi, skal du ta deg en tur? Den er fin. Kan du steppe den ut, eller? Nei. Skal jeg se noe mer, da? Skal jeg se? Den gamle kjæringfisk. Kan noen holde den på meg? Kan du holde den på meg, pappa? Kan du holde den? Vær slå. Andre holder den.